først kom hit, føltes det litt surrealistisk. Jeg har ikke gjort dette på lenge, men jeg liker å besøke flotte steder. Alt føles familiært og nære, men likevel ikke helt fullstendig. Det første gang jeg her, og jeg tror jeg begynner å like meg. Det ikke hjemme, men jeg føler meg hjemme.已经好久没谈恋爱了，我倒不建议到环境不错的地方去拍拖。那些地方既熟悉又贴心，但总觉得就少了一些什么，总是觉得有一点距离感。虽然这是我第一次到婚姻介绍所。 但是我已经开始喜欢他，对他抱着期望以期待，感觉还蛮不错的。